Klar, ferdig, gå! Da har vi spilt et spill som heter Alias. Alias er et lagspill. Den ene får vite et ord og skal forklare for den andre uten å si ordet. Det passer for små barn, store barn og voksne. Men vi var ganske gode. Vi slo de andre. Når man kan holde høyt over hodet og juble. Pokal! Ja, bra! Flytter du fire fram? Det var litt morsomt at vi ikke klarte å skjønne at det var båt. Det er noe som man kan seile med. For du er egentlig bedre enn meg. Det er jo krise! Det som er så kult med Alias er at jeg kan spille med pappaen min. Og det er jeg helt enig i. Ikke at jeg kan spille med pappaen min, men at jeg kan spille med deg. For pappaen din er død. Ja.